spørsmål, men jeg må stille spørsmål, for jeg tror på hypnose. Jeg vet ikke om du gjør det, men du kan sikkert rekne til ti. Ja. Ja. Kan ikke du bare legge mikrofonen på gulvet? Bare legge den der, da. Så vil jeg at, du, Annelise, du skal bare rekne fingrene dine. En, to, tre, fire, fem, seks, åtte, ni, ti, elve. Elve? Ja.